Halloween back to game. Nå har man alltså då fått oss ett kaninhus uppe där. Ska vi se hur det går med dessa kaninerna. Hvis vi nå ser bortifra at den ene har stukket av, så går det ganske fint. Og hvor han har blitt av, han hette da, eller hun, hette da typisk nok Gangster Rabbit. Det var Gangster Rabbit. Du har kommet til Gud, du. Ok. Vi skal snart slippe dadle, så vi kan traske litt rundt. Men nå skal vi lage en ambolt, en anvil, og med litt flaks så skal vi bruke den til å sammen med denne boka som vi fant i et tempel som har Infinity. Den boka, den kan vi nemlig bruke til å gi for eksempel buen vår evige piler. Og nå er jeg litt i tvil om hvordan sånne ambolter egentlig skal stå i terrenget, eller ikke i terrenget, men for praktiske grunner så prøver vi å sette den her ned i sammen med enchantment table, og det, hvis ikke det går bra, så får vi spørre byggmesteren om det også. Han har brukt anvil før, og det har faktisk aldri gjort. Det var jo litt pinlig, men egentlig ikke, skal vi se. Så var det disse buer, denne buen da. Den har unbreaking. Den må jeg ta. Vi må ta en bue som har unbreaking. Og så skal, fordi at den skal jo helst vare en stund når den har helt ubegrenset av piler. Kan vi se om det går an å sette anvilen her. Oi, det gikk an. Ta med den vekk for sikkerhets skyld, i tilfelle det er en lyssky affære. Og så klikker vi. Skal vi se. Vel, sånn, og bok. Enchantment cost 4. Aha, men 4 av, hva da? Av, ja, men det går greit. Det er leveler det. Skal vi se om man har enchanta Infinity 1. Og tar vi den ut. Da har vi en bue som kan skyte så mange piler som vi bare vil. Hvis vi ser bort fra at den buen selvfølgelig blir brukt, men han har jo han har unbreaking, så han varer vel en stund. Da har vi den. Det var slett ikke verst. Da skal vi gå opp og se til gullrøttene våre, men det skal vi alldeles ikke. Vi skal legge denne verdifulle buen pent tilbake i våpenlageret som er der nede. Sånn. Og så skal vi prøve den når det er grunn til å prøve den, og fremdeles har vi mye, mye jern igjen. Og så, vi skal ta oss en tur opp til kaninene. Det vil si gullrøttene. Først gullrøttene. Det må da bli ordentlig med gullrøtter her, så jeg kan slappe av på det. Det har alldeles ikke blitt ordentlig med gullrøtter, men det har blitt flere. Skal vi se. Det var ordentlig gullrot ferdig. Da kan vi plante noen flere her. Den plassen tror jeg skal få lov å være i fred, for ellers blir det umulig å komme inn her. Sånn. Og sånn går det.
veldig mye gulrot. De der nå likevel. Sånn. Ikke trø på gulrøttene, Aril. Aldri trø på gulrøttene. La de få lov å vokse i fred. Med gulrøtter så kan vi også få tak i en del, noen griser. Og griser er veldig kjekke å ha til ingen verdens ting. Når en... Der kom den også ut. De hopper ut. De hopper ut. Vel, da får vi ta og... Nå skal vi ta og se om det er noen som har lyst å lage flere kaniner her. Du, for eksempel, og du. Det ble Gangster Rabbit. Ja. Denne gangen så fødte Gangster Rabbit-kaninen en som var lik seg selv. Hva skal den hette? Gangster Rabbit-barnet synes jeg skal hette Angelina Jolie. Ja. For hun spiller så glimrende gangster. En slags gangster. Her var det jo fint å hoppe rundt, og jeg håper ikke at når de klarer å hoppe over gjæret i huset sitt, så klarer de å hoppe over steingjæret mitt også. For det hadde ikke vært så kjekt. Så, ja. Det, jeg kan ikke gå her og passe på de heller, egentlig. Og der kom jeg ikke forbi, der er jeg virkelig nødt til å gjøre noe. Det går ikke an å gå forbi tårnet bare på den ene siden. Se, der svever de igjen. The flying rabbit, den flyvende kanin. Nå skal vi gå ned og se om vi har mistet. Der mistet vi en ut av. Han hoppet ut her. Det gjør kaniner, de hopper ut der. Ellers så hopper de ut overalt. Kaniner, veldig vanskelige dyr å passe på. Så nå må jeg lokke den kaninen tilbake en eller annen gang. Og så må jeg finne ut hva det er for slags kjipetriks som holder kaniner inne. Hei du, Smån. Husker du meg? Hallo? Ja vel. Dette, nei, vi skal ikke holde hjemmeleken. Nei, vi skal ikke holde hjemmeleken. Vi skal holde gulrotleken. Sonja, kom her. Kom igjen. Kom an. Sånn, det var flinke kanin. Og så skal vi ta deg opp til foreldrene dine igjen. Din røversunge. Forgrummede unge. Sånn, ja. Den var fine. Og så skal vi gå ned og lukke døra. Der var du. Og så ble det natt. Det er vel da vi må prøve denne forheksa buen vår, som har fått uendelig med piler. Da må jeg, hvis det kommer noen mobs oppi der. Det er lenge siden vi har vært flame. Det var ikke den. Den var det. Og gullrøttene kan man legge fint tilbake i sammen med i ferskvarekassen. En ferskvarekasse innest i lokalet hvor man har gullrøtter og andre ting. Her var det da veldig så åpent det var. Ok. Ingen kaniner har hoppet ut her nå, og her pleier det å dukke opp en aldri så liten creeper i skråningen. Men her var det ikke i dag. Det er litt for tidlig på natten enda. Litt for tidlig på natten. Så da skal vi heller ta og se oss litt rundt om det kan være noen andre fascinerende uhyrer som vi kan ta med den nye buen vår. Nå har vi ikke mer piler.
Så var det jeg så der. Nei, der har han også kommet ut. De hopper over. Hvor hopper de over henne? Helt der oppe. Du kommer til å bli spist av reven. Eller noe. Ja vel, da må jeg, når det har blitt dag, så må jeg leide etter her nå. Det med å passe harer, ikke det et eventyr som heter noe om å passe kongens harer? Det skulle visst nok være en strevsomme ting, og det skjønner jeg godt. Ja, vel, jeg har jo sett steder hvor det kom flere spennende monster enn det gjorde her akkurat nå. Og egentlig så ble jeg da mer opptatt av å redde den galne lille kaninen som har kommet. Den har kommet seg ut. Jeg må reparere det. Jeg visste jo det. De var feil, de gjerne der. Men jeg må prøve denne litt før jeg gir meg. Jeg tror ikke vi skal begynne å skyte på Enderman riktig nå. Selv om det er relativt ufarlig å skyte på Enderman. Nei, se på han litt. Vi må ha med piler, ja. Men vi trenger bare ei. Det nytter ikke å ikke ha med pil i det hele tatt. Det var litt optimistisk. Men vi skal ta med ei pil. Pil, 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 sånn. Skal vi se om ikke det holder med den. Infinite med piler. Så går vi bort og skyter på dette zombiebarnet. Egentlig aldri er så veldig kjekt, sånn. Det datte jeg i vattnet, og han fikk seg en pil i skallen, og jeg har fremdeles piler, selv om jeg bare tok med en. Sånn. Bye bye, kid. Du må ta han også, selv om jeg ikke får leveler av han. Ja. Det kan vi gjøre. Ok, da er det kaninreddingsoperasjonen. Det vil si det er en liten vits i å redde kaniner før vi har gravd ordentlig rundt hjernen der oppe. Sånn, sove. Og så tenker jeg vi skal si at den var greia. Ha det bra.